I oppgave 1.33 så er det Pythagoras setning. Tegne opp en rettvinklet trekant, så ABC, der AB er 4 cm, BC er 3 cm, og vinkelen ABC er 90 grader. Oppgave A. Beregn arealet til kvadratene på katetene AB. AB, den har en lengde på 4. Arealet av det kvadratet her, det kan vi regne ut ved å bruke en kalkulator. Sett opp en kalkulator her. Starte kalkulatoren, så regner det ut 4 ganger 4 er lik 16. Jeg skriver bare inn 16. Det er litt større der. Så skal vi regne ut på B arealet til kvadratet på kateten BC, altså den. Og det blir da 3 ganger 3, som er 9. Skriver det også inn her. Og gjør den litt større enn det. Oppgave B. Regn ut arealet til kvadratet på kateten AB. Nei, hvor stort er arealet til kvadratet på hypotenusen? Hypotenusen er den lengste siden i en rettvinklet trekant. Pythagoras setning sier at arealet til dette store kvadratet her, det er lik summen av arealet til de små kvadratene. Så arealet her oppe må da bli 16 pluss 9. Så hvis vi da tar kalkulatoren, 16 pluss 9, og 25. Det inn her og gjør det litt større. Oppgave D. Hvor lang er hypotenusen? Ja, hvis arealet er 25 og alle sidene er like lang, så blir hypotenusen 5. Fordi 5 ganger 5 blir 25. Men det her kan også regnes med kvadratrot. Skrive inn den der oppgaven sånn. D. Hypotenusen er, og så skal vi sette inn kvadratrottegnet, og det finner vi her. Under det her pluss minus greien, altså der, kvadratrotet av 25, som er lik, ja, hvis du lurer på om det stemmer, så kan vi sjekke det. 25, og så trykk på kvadratrot, så får vi 5. Og det er fordi 5 ganger 5 blir 25. Vi gjør det også litt større. Og feit. Det var da oppgave 1.33. Fil, lagre som.